Vi skal til Forus ved å spille V75, og vi skal trykke rødt eller grønt på favorittene i spillet, og vi har et tremannspanel som skal ta valgets kval, blant annet deg, Anders. Hvordan ser omgangen ut for din del? Jeg synes det en kjempefin omgang. Fyldige felter, og de siste menyene på Forus har vært veldig fine, og jeg tror det en meny som kommer til å betale ut ganske bra. Finere spilløp og fin sport. Vemund og Tormod, dere altså klare, og vi går rett løs på favoritt i V75-1, og det en hest ved navn Rafolo som har vunnet. To strake blir det tre herrer. Det kan det absolutt bli. Han har et kjempeløp på papiret, og det et flott løp for Rafolo, men likte ikke helt innsatsen sist, selv om han vant fint på en bra måte. Men oppløpet ned så sleit Høytomt veldig med, og han måtte bære den inn i mål, og likte ikke helt stilen på Rafolo den gang, så jeg må dekke den opp. I tillegg var han ikke tiltenkt å starte her. Han ble etteranmeldt i løpet, så det jo info man kan ta med seg i første rekke, så... På strek så kan vi ta med nummer 3 Ridolaini Park, 5 Elite BR, 6 Riorden Kronos. Og i bakspor på strek så har vi Lightman O som også skal være med og kjempe om det. Det blir rødt også for meg, for vi håper Østlandshestene kommer frem. Da. Det spådd voldsomt med snø, og det kan bli en tung tur for de som skal over til Stavanger. Men jeg tok Sørlandsbanen inn hit i dag og snakket med konduktøren som har vært på Sørlandet. Ikke kommet til et snøfnugg, bare sprutregn. Snøen borte. Åja, så bare kagga. Jeg tror ikke vi skal bry oss mye om det. Ja, nei, men da bryr vi oss ikke om det. Rafolo, han var som Vemmen, så ikke helt patent sist, men det var en forferdelig bane på Bjerke den dagen. Man måtte jo utsette stevnene, og det var håpløse forhold der. Bra form, håper å vinne et sånt lignende løp sist han var på Forus, men jeg tror på nummer 5 Elite BR, veldig kjapp ut på voltestart, kommer til å sitte i tet, og da det ikke sikkert det blir løp i det hele tatt, så da kan den lede hele veien med en med Vemund i både 6 Riorden Kronos, som sliter litt med voltestart, men motsatt volte en stor fordel. 11 Lightman nå fikk dessverre et veldig dårlig spor, men hesten i veldig fin form og blir kuskeforsterket. Da kommer hobbymeteorologen og klar. Yes, jeg har slått feil før det. Men jeg stoler på mye av det gutta sier her, ja. Og jeg enig med det de sier også. Elite BR, det tror jeg T-testen sammen med Vidar Hop. Og derfra så kan det faktisk være kjørt, men jeg bruker to hester. Rafolo, jeg synes hesten har vært strålende på slutten. Jeg var en spesiell bane sist for Rafolo, og her har Kolnes gjort en kanonjobb nok en gang med Rafolo. Og jeg skjønner godt at han etteranmeldte til det løpet her, for han har jo løpesnor, han sitter i rygg på strekhestene tidlig her, og han har vist at han bedre enn de andre. Men jeg stoler ikke på han som en banker, derfor bruker jeg to hester. 5 liter BR, 11%, det interessant. Ja, da ble det helrødt på favoritten i innledningen, som har ganske mye spill på seg, som det står nå. Videre til V75-2 og til 5 Kringland Enoch, med Johan Kringland Eriksen som trener og kusk. Han en vinner for dagen? Det jeg ikke helt sikker på, selv om Kringland Enoch ganske bra, og han ganske god ut fra start, så han kommer sikkert til å få en ganske fin posisjon. Men han støter på noen interessante hester her, som nummer 12 Haukeleekspressen, som så helt enorm ut sist. Den blir bare bedre og bedre, tok ned Lynevikter, og begge passerte mål i stor fart. Nummer 9 Prinsessesøl har et riktig løp på papiret. Nummer 6 Dagio, den gikk et veldig bra løp sist og viser fin utvikling, så det kan være et artig objekt. 3 Lexolin fra strek vil heller ikke avskrive nummer 13 Ospemix, selve Vildted i 10 Håsfred. Det mange om beina her, og det ingen sikker vinner i nummer 5 Kringland Enoch. Enig med Anders, her det veldig åpent. Skal man trekke frem to, så det 5 Kringland Enoch som fra tet kommer til å selge seg dyrt. Jeg tror han kan springe en 28-10 på fine forhold, og sier seg selv at de bak skal være gode for å ta den igjen. Men nummer 12 Haukeleekspressen har Elisabeth Storetvedt et godt tak på. Fjerdes på volte denne gangen, men det løpesnor, har litt bedre tid på seg da. Jeg tror Haukeleekspressen med og kjemper om seieren, men det kan bli skjær i sjøen fra tillegg, og jeg skal gardere ganske bredt i dette løpet. Kringland Enoch har en god sjanse. Jeg tror den fort ender opp i tet, og da ikke den så lett å ta ned. Det er en god hest i det grunnlaget her. Hvis vi tar med nummer 12 Haukeleekspressen, så tror jeg vi kan ha et ganske bra lås, for bak de så det veldig, veldig åpent. Da kan du strø på mange, som gutta sier, men hvis man vil prøve billig, så kan man kjøre 5 og 12. Ja,
Så du kan kanskje anbefale å gå tynt her, i hvert fall om vi ikke har lansert noen grønn banker. Så langt får vi se om det dukker opp i den tredje avdelingen. Nevnte Kringland Eriksen, han bare nesten favoritt her med to Gatjubeer, i hvert fall sånn spillet står nå. Men det en på forhånd optimistisk Frode Hamre som kjører favoriten litt mer spilt med 10 Normandie Royal. Normandie Royal gikk et veldig bra løp på Bjerke sist. Det var faktisk en av de beste løpene I karrieren. Veldig bra avslutning av Normandie Royal, men støtte på to godt jubileer som har vist veldig fine ting så langt og kommer ut I ny regi nå. Men spill I løpet, det nummer 12, Barbarella, som var favorittspill sist I finalen mot Please Tell Me What To Do. Skuffet da, men har jo ellers vært meget bra og har et veldig billig løp på papiret, så det et av dagens beste spill. Blitt litt glemt. Den har blitt glemt akkurat, den kommer til å bli spilt opp, men som det står nå, så ser det ut som et veldig fint spill. Ja, jeg må gå på nummer 10, Normandie Royal, etter den avslutningen vi så sist, ut I femte-sjette spor ut mot oppløpet, og avsluttet helt enormt. Så vi så hvor god den var I sommer I kriteriekvalet, og følte ikke helt opp da I finalen, og hatt litt stang ut etter det, og ikke vært helt på topp, men nå formen ordentlig på anmarsjen, og... Hun holdt vel nesten på å skli ut av svingen sist, hvor hun gikk barbeint foran, og det var en is utterste banen, så tappte vel en lengde eller to på det I tillegg. Så hvis det blir litt tempo foran her, så tror jeg Normandie Royal speeder ned det her, og viser hvilken klassehest hun faktisk Ja, jeg var litt grann I tvil, men jeg endte opp som VM-en med grønt på Normandie Royal. Jeg trykte grønt på hesten Anders dro frem her, nummer 12, Barbarella, sist hun var ute. Skuffa da, den tilbake på nivå hun hadde I november, så hun selvsagt skummel. Men Normandie Royal, det formhesten I løpet, tilbake på absolutt toppnivå da. Og da tror jeg Frode Hammer kan kjøre litt sånn som han vil. Hun spurtsterk, hun tåler å gjøre en del selv underveis. Hun forholdsvis travsikker, og Frode Hammer på Forus, det pleier å være en god komb. I en litt rin runde så hamner jeg på Normandie Royal som banker. Ok, da ble det overvekt av grønt I den tredje, og VM-en har jo gått ut relativt økonomisk med to I avdeling to, for så å spille banker her. Vi skal videre til en ny hamrefavoritt I avdeling nummer 4, her med Trollsolen, Magnus Teien Gunnarsen I vogna. Riktig, nei, det var ikke riktig. Det var rødt. Det riktig, går an å angre seg. Nei, men det var riktig favoritt I løpet I nummer 7 Trollsolen, men også her har jeg et objekt da, som jeg bare nødt til å spille, og det nummer 4 Hornlodin, som Tjomsland bommet starten med 20 meter sist, fikk jo egentlig 60 meter tillegg og gjorde et kjempeløp etterpå. Han holdt jo på å hente, ja, han hentet 40 meter da, på Emil Mollin, som vant Vestufemløpet på Biri på lørdag, så jeg har aldri sett Hornlodin så fin som han var da, og når den står på kun 3%, så jeg bare nødt til å ha på den. Jeg tror nummer 2, Gerken, kan ende opp I tet. Liker ikke at han annonserer på forhånd at han skal kjøre med pullenett. Det ikke sikkert han løser fra start. Har lov til det? I løp? Ja, det... Ja. Ja. Det? Ja. Okay. Og bare de fleste pleier å ta da. Det jo, jeg vil jo si at det en ulempe. Jeg har hatt det på flere av mine hester, men jeg tar det alltid av før start. Ja. Ta da, du Gunnmestad, og kjøre tet med to Gerken. Neida. Gerken havnet litt feil på det et par ganger nå, men en veldig god hest. Sist han satt I tet, så slo han gode hester på Forus, så den kan komme igjen, men Trollsolen jo meget bra. Sist så fikk han et veldig fint løp og fått mange tøffe løp før det, så han kommer nok vel forberedt, og det en bra favoritt, men jeg spiller ikke uten nummer 4 Holnodder. Det gjør jeg, for den har jeg ikke tro på det helt tatt, over full distanse. Jeg spiller 2 og 7, de to klart beste hestene I feltet. De har Gerken har vunnet sportrekningen og kommer nok til å lede lenge. Trollsolen har vist tidligere at han vel så god, men han må gjøre den tøffe jobben her. Og så har vi 11 BB Terje T som da har fått bakspå for en tung tur derfra. 2-7 tror jeg står. Ja, jeg har jo råd til å ha på litt flere nå. Trollsolen han har jo, han går fra klarhet egentlig og gjør fine løp hver eneste gang. Vi har Gerken som fort kan ende opp I tet hvis den løser sånn som man kan, og Forus tredje sist, da var den jo knallgod fra tet og holdt vel unna Teknodin, startet I det løpet og var storfavoritt, men da vant den kjempelett, så skulle den ende opp I tet, så har den en god sjans. Men jeg har råd til å ta på flere. Art Miklagar, den står veldig tøft inn I løpet, men har fått et bra spor I tillegg, og har vært bra på slutten å vinne enkelt, så vi kan også ta med den. Det mange å strø på hvis man skal dekke opp 10 Sordo også. Kjempeform. Ja. Da har gutta sagt sitt om den fjerde. Vi fikk I hvert fall et lås her fra Tormod for de som vil spare på cashen. Videre til 9 New Love SS. Eirik Høytom skal kjøre Aril Bærås trente hesten, og det slik at det grønne lykte for denne? Det tror jeg, fordi at han såpass overlegen kapasitetsmessig.
Han sliter litt med aksjonen, det har han gjort, og hvis han kommer ut i en ålreit skikk nå, så tror jeg han bare runder de hester her. Det et såpass... Det noen gode hester, men det et ganske billig grunndivisjonsløp, så hvis han kommer ut og ser grei ut, så tror jeg faktisk han bare runder de hester her. Helt enig i det. Helt overleggende disse konkurrentene. Det en veldig fin hest, og til denne hesten tror jeg kommer til å bli god når han får satt seg ordentlig. Som Vemmen har sagt, han har slitt litt med travet, men har vist såpass fine ting. Fjerde sist, ute mot Don't Give Me Chocolate, gjorde sine saker bra da. Fullførte fint mot Empress Act tredje sist, og sist så var det jo Silver Wing som dro tøft unna, men han da hadde en litt posisjonstrøbbel, avsluttet fint av dette. En bra hest, en desidert beste hest, og vi satser på at Harald Berre og Sardi i orden etter pause, og da vinner nummer 9. Nu Love SS. Bære oss sånn sier at han liksom vil ha behov for å komme litt gang igjen, Tormod. Det et poeng når ja, hesten har hatt en liten break? Jeg tror han ligger litt grann lavt i og med at det første gang hesten starter for han, og han reserverer seg litt grann, ja. Men jeg helt enig med gutta, det den klart beste hesten i feltet. En alternativ banker. Jeg betaler også for to Sober Sam, som jeg tror kan være T-testen i løpet. Fortsetter å spille billig, kanskje litt feik, men bruker to. Ja. To lås fra deg i omgangen. Da har vel vi landet den avdelingen og ser på avdeling nummer 6 i spillet. Vi nærmer oss mål. Dette Tollef Fjermestads minneløp, og favoritten den kjenner vi godt. Hun skal hente 40 meter på et par hovedopponenter her. Ulsrud Thea, klarer hun det? Har vi ikke klart det før? Nyland var for god. Har vel klart det før? Jo, har klart det før. Men femte sist var en helt sjansløs etter 40 meter på Nyland. Da ledde den hele veien. Einar Nedebø fulgte opp en seier etterpå. Første gangen Einar Nedebø vant med en kalvblodshest var med Nyland, og det var fjerde sist. Og så var det Tommel Døko, som satt i tet og Tengsred kjørte sist. Ulse T hadde 40 meter tillegg, vant det løpet, men hadde jo ikke hentet Tommel Døko hvis ikke han hadde hoppet i siste svingen. Så 1 og 5, de må spilles. Ja, helt enig. Jeg skal bruke mange hester i det løpet her. Vi åpent. 1 og 5 må spilles. 4 Polar Nordtug føler jeg fortjener kryss. Hvis vi tar frem prosenten her, skal vi se at en hest som nummer 7, Lex Lodny, på 4%. Den hesten i veldig fin form. Litt vond å vinne med, men jeg synes han var veldig bra sist. Og så har vi Mosvarten da, som kanskje hesten som må taue Ulsrutia den siste runden på 1,9%. Det for lite for Bering Sess, som tåler å gå en tøff runde ute i sporet på siste runden. Et veldig interessant løp. Her kan det fort komme en smell. Ja, vi kjenner jo Ulse litt godt, og hun toger på i sporet hver eneste gang og gjør alltid sitt beste, så hun kan vinne det løpet her også, men det tungt å hente de 40 meter på strek. Det tre ordentlig gode, fem ordentlig gode strekhester, men tre som jeg vil trekke fram. En Nyland, 4 Polar Nordtug og 5 Tommel Løko. Det gode hester alle sammen, og Tommel Løko vel den som har størst kapasitet av dem, sånn i grunnkapasitet, så den setter jeg først i løpet egentlig. I tillegg så kan vi trekke fram nummer 6, Tord Viking, da. Hvis alt skulle klaffe, så har jo den vist dunderform unntatt sist, da var den ikke helt på topp. Men skulle den være tilbake i slag, sånn som han var for et par løp siden, da kan det være supersmellende i løpet. Ja, 14-åringen, Tord Viking. Ok, da det bare finalen igjen, og det Hamres tredje favoritt i omgangen, og vi snakker om to, Orlando Nick, som kan få den tredje på rappen i raden her. Tror dere på det? Her blir det banker. På nummer 1, Kickoff Classic, som jeg tror har en kjempesjanse til å holde teten. Jeg litt redd nummer 4, Sandstrøm Sigurd på startsiden, men den de glad å kjøre i ryggen med, og her kan det bli plass i lederryggen. Orlando Nick normalt ikke kjemper oss fra start. Joe Frazier kan løse litt, men Camille O'Neill klarer ikke å henge med Kickoff Classic fra start, så det kan bli et hørt til Østre i ryggen leder på nummer 1, Kickoff Classic, og Kickoff Classic så bra ut nest sist, og så fin ut sist at den vinner etter løpet der. Mm. Det frekt. Ja, vi enige begge to, men det blir rødt på Orlando Nick, selv om han kjempesterk, og han har styrke som sin forse, så jeg regner med at han blir kjørt på det. Hvis han går fram runden igjen, så kan han knekke Kickoff Classic fra dødens, det tror jeg, men Kickoff Classic såpass bra for dagen at det ikke lett å ta ned den fra dødens, absolutt ikke, og jeg tror han får tet her, det ingen som henter en lengde på Kickoff Classic, han har vært lynrask fra start før, og når han lades ordentlig med, så det ingen som henter en lengde på han, så... Vi kan, tror jeg, låse løpet på tre hester, 1, 2 og 4. Det de beste hester i løpet. Selv om nummer 5, Ultimo Tango, leverte et kanonløp på Sørlandet sist fra døden, så vant lett da. Men jeg tror han en klasse lavere enn de tre andre.
Ja, det tror jeg også. De beste hestene har vunnet sportrekningen der. Hestene 1, 2 og 4. Jeg tror det står mellom disse. Et spennende løp i vente. Morsomt å se hvordan dette har blitt kjørt. Men jeg ikke så... Jeg ikke 100% sikker på at Orlando Nick sjansløs, selv om han havner på utsiden. Han har bare gjort god løp for Hamre, og jeg synes han var bra på Momarken. Veldig fin stil på han sist. Han god til å kjøre dødens Frode Hamre. Orlando Nick han har vist tidligere at han tåler å gjøre det. Selv om Kickoff Classic blir en vond nødt til å slå, en lei nødt til å slå fra tett. Sandstrøm Sigurd, får han løpe bak disse to, så han også med kjemper. Mm, omgangens største favorit når vi spiller inn dette, kan det hende at dere... Rokke litt ved det, det vi ser på etter hvert. Vi skal se på de røde og grønne skiltene, og det ser sånn ut. Rafolo og Kringland Enoch får helrødt av panelet, overvekt av grønn på Normandie Royal, som Anders går imot. Trollsolen helrødt, Null og Vesses får overvekt av grønt. Anders lanserer jo en banker i sjette, men Ultrutea får helrødt, og det samme gjør Orlando Nick. Sånn ser det ut, og Tormod, du er klar i live lørdag V75 med Svein Morten Bur på besøk. Ja, da kommer sjefen selv. Da ser han muligheten til å stille spørsmål, og så har vi selvfølgelig noen reportasje å by på, og masse aktuelt frem mot en spennende runde på Forus. Kurt Hella, han skal jobbe på der borte. Ja, vi skal blant annet møte en Vidar Hop som nærmer seg 4000 triumfer, og således går inn i en svært eksklusiv klubb. Takk til Anders og Vemund også, og så ønsker vi alle en riktig god weekend, og lykke til med spillet.